Mørket hadde lagt seg over Troms, og vi planla en ny ekspedisjon. Denne gangen så var det alvor. Atter en gang skulle vi spille russisk rulett, der motstanderen var en liten øy i havgapet. Akkurat nå så er det 7-8 grader ute. Men det hindrer ikke oss fra å ta en tur. Her har vi ordnet senga, vi har tømt dassen, vi har fylt kjøleskapet. Når vi kommer ut til Vengsøya, så er det kaldt på natta. Det er 2 grader. Så det vil si at har ikke vi varme med oss, så dør vi. Vi skal ta en ferge som går 10:01. Og nå er klokka 10:46. Så det jeg har sagt til Sølvi er at vi kjører 11:15, for jeg orker ikke å stå i Bellevika. Det er jo det, men vi har stått der og ventet nå i 20 minutter. Ja da, vi begynner å bli litt utålmodige. Vi kan ikke hisse oss opp for det. Ferga går om 2 timer, så vi har god tid. 2 timer. 1,5 time. Det ble å vente. Sølvi, kommer du? Hæ? Sølvi, kommer du? Kommer du? Der. Der er vi klar. Endelig. Jeg har aldri vært på Vengsøya. Tenk at du aldri har vært på Vengsøya. Ja, men altså, hva i all verden skal jeg... Hvor gammel er du? Ja, men hva skal jeg gjøre på Vengsøya? Det kan jeg si at vi skal ikke dra dit for å gå på fjellet. Primært. Og så er det jo et stykke vei der. Og så er det ikke noe campingplass. Nei, det er det jo ikke, men vi har heldigvis... Da fikk jeg stormvarsel opp på klokka her. Normale mennesker snur og drar hjem når det kommer opp et stormvarsel på klokka. Det var ikke et alternativ for oss. Bli med oss til Vengsøy. Altså, jeg bruker å si at en gang må vi være den første. Og nå, kjære Sølvi, så er vi faktisk presis på fergeleiet. Tror du vi rekker den? Ja, nå tror jeg vi rekker den. Altså, jeg er jo 40 år og har jo aldri rukket i ferga før, så for meg så er det spesielt. Ja. Ja. Og da ble den var liten. Ja. Å, herregud, får vi plass i den der? Nei, så når vi kommer frem nå, så har jo vi et gigantproblem. Så vi vet jo ikke hvor vi skal stå. Vi har fått høre at det er en gammel fotballbane som vi kan stå på. Men så har vi fått noen tilbakemeldinger der igjen, at det ikke går an til å kjøre den veien, for det er så gjengrodd. Ja, det er bare å glemme. Ja, så det her blir utrolig spennende. Kort tid etter at jeg kom ombord på ferga, så ble jeg hentet av mannskapet. Det viste seg at jeg manglet en god styrmann på skuta. Beskjeden var enkel. Få han med den hvite vogna opp på brua, og det er Brinkvikt. Det var litt lite bemanning på ferga nå, så jeg ble bare hyret inn som styrmann på overfarten her. Sånn at vi kommer oss trygt frem. Så det jeg har gjort nå, jeg bare peilet meg inn i en kurs på fergeleiet her. Rett frem, så. Er det helautomatisk det her? Full av adrenalin, så hadde vi stø kurs mot Vengsøy. Dette er den vakreste fergeturen du får i Troms, og den er helt gratis. Da er vi på Vengsøya, og det var en ganske fin fergetur. Nydelig. Jeg måtte jo hjelpe den her skipperen, han var helt ny, så jeg tenkte jeg må opp, så det holdt på å skjære seg. Sånn at, men vi er i hvert fall kommet frem nå, så nå er jo det store spørsmålet hva nå, og hvor. Og har du noen gode forslag? Kjør til venstre. Det bruker å funke. Ja. Som vanlig så hørte jeg på reiselederen, og vi kjørte mot Ytre Vengsøy. Nei, men vi er nødt til å finne oss en fin plass. Og det som er fint med å komme når klokka er 1:30, jeg er jo ikke trøtt, og du er ikke trøtt. Og det er jo ikke blitt kaldt og mørkt, sånn at nå har vi god tid på. Velkommen til Vengsøya. Vengsøya. Ja, det er første gangen jeg er på Vengsøya. Så kan ikke du takke meg for at jeg er så flink å finne plasser? Tusen hjertelig takk. Vær så god, skulle bare mangle. Og det her er jo fantastisk. Hva er det vi ser her? Vi ser Tromvika. Gjør vi det, ja? Ja. Ok, det er Tromvika rett over. Vi ser Brosmetind og Tromtind og Håja der ute. Ser du det? Der ute, ja. Den ser vi alltid. Vi ser alltid. Og der har vi jo Hollenderen, er det det? Ja, isbreen i Vågsfjorden. Det her blir koselig, vet du.
Det blir veldig koselig. Ja. Og for en utsikt. Og der kan vi våkne til. Ja. Vi hadde fått en perfekt start på ekspedisjonen. Det kunne vi ikke ha noe av, så vi bestemte oss for å gå på fjelltur. Da har vi fått spist og slappet litt av, og nå er campen klar til en nytelse i kveld med grilling og det som verre er. Nå skal vi kjøre til bedehuset som ligger rett borti her, og så skal vi gå opp på Stortein. Det er noen fine strender der også, som et alternativ. Stortein er litt over 600 meter høy. Den ble dessverre noen meter for høy for oss denne gangen. Vi begynte å se et mønster. Vi er oppe på Knivsegga her, og det blåser noe djevelsk. Helt vindstille. Ja, det blåser. Og vi vet ikke om vi orker å gå videre, men det her er jo så typisk oss å gå halvveis. Men er det noe hyggelig å stå opp på Stortein der og fryse i 25 meter i sekundet? Svaret på det var nei, for vinden var rett og slett for sterk, og jeg tror Sølvi ropte livet er for kort, så gikk vi ned til bilen. Jeg begynner å bli litt lei av å sitte og forsvare meg og oss, for at vi ikke kommer oss opp på... Med halmen og beina så kjørte vi tilbake til vogna. Der ventet det oss i alle fall en fredagspizza og en varm vogn. Eller gjorde det noe? Bare gå inn. Ja, flink ut. Det som er litt spesielt, det er jo det at det er spesielt. Ja, det er jo høst, så det blir mørkt. Og vi har jo ikke strøm. Så det her blir det jo bekmørkt. Hva gjør vi da? Har du noen strategier for det? Hodelagt. Inne? Ja. Jeg kan ikke sette med hodeløkt. Nei, du må komme opp med noe bedre enn det. Jeg har jo litt her. De her. Oi! Men hvor mye lys det er. God mat og godt selskap. Så mye mer enn det trenger ikke vi. Det er jo fredagspizza i vogna. Da har vi en vinner. Alt her i livet jevner seg ut. Etter at de hadde spist, så gikk alarmen i vogna. Vi har det jeg vil kalle for et gigantisk problem i vogna nå. Battery too low. Den varmegreia, den starter jo ikke. Det er 6 grader ute nå, og det er på vei ned. Så det vi gjør nå pakker vi og drar hjem. Neida, det gjør vi ikke. Men vi kan ikke ligge her uten varme. Da må vi se om vi klarer å finne en plass med strøm. Og det er ikke lett når du er på Vengsøy. Ok, det er et veldig dårlig tegn. Når til og med kjøteren begynner å fryse her. Se hvor ubehagelig hun har det. Vi dro på leting etter en ny plass å campe. Vi skulle ikke dø av kulde på Vengsøya. Det var jeg tydelig på. Ja, men når vi dro nå, så var det 18 grader i vogna og 6 grader ute. Så når vi kommer tilbake, så er det 12 grader inne og 4 ute. Mitt forslag er jo rett og slett å åpne den konjakkflaska vi har, for det blir jo veldig fort. Har vi med? Ja, vi har jo Ja, ja, konjakk fra bryllup, det er liter. Ja, det har vi. Du, den skal vi til bunns i kveld. Det er i krisemodus man finner de gode løsningene, og kanskje fant vi akkurat det vi leter etter i Småbåthavna. Alt vi trengte var en stikkontakt. Det er noe lys der i hvert fall. Så det er strøm ned dit. Det er jo gatelys her, men... Er det strøm? Ja. Ok. Men som du ser, så er det jo masse folk som er her med bilene, som skal ut med båtene sine, så vi kan jo ikke sperre her. Jeg gjorde som vi menn ofte gjør, og finne gode løsninger på store problemer. Denne gangen var det tydeligvis ikke godt nok. Så vi bestemte oss for å ikke flytte på vogna. Da vet vi at det er strøm her, så det er ikke det det står på. Men vi orker ikke den operasjonen. Vi velger å ikke benytte oss av det. Husk at jeg er kommet til en alder nå der jeg setter mer og mer pris på å ha det varmt og godt. Når vi kom tilbake, så var temperaturen bikket rett under 18 grader. Alt som sto mellom oss og naturen nå, det var 2 vinterdyner fra høyre, var 44 mm isolasjon i veggene på vogna. Med andre ord så fikk vi en tøff start på ekspedisjon Vengsøya. Frøys du natt? Nei, jeg frøs faktisk ikke. Gjorde du? Jeg frøys. Ja, jeg hadde så sinnssykt god dyne.
Det var skikkelig vinterdyne. Men jeg frøs, og så hadde jeg ett problem. Det var at hun lå jo sammen med meg. Ja, stakkars det. Og jeg kan si at hun der, hun en makk. Og hun fis. Gjorde hun det, ja? Ja, Det kjente så, ikke jeg. Det var under de dyna. I morgen så bare tok jeg foten, og så tuppet jeg utfor. Ja, det hørte jeg. Da våknet jeg. Da smalt hun i bakken, ja. Det var nok. Ja. Altså, vi skal nå se hva denne øya her kan by på i dag. Vi må inn til sentrum. Ja. Downtown. Ja, det er der det skjer. Jeg regner med det er et yrende folkeliv der, og det er butikker og utsalgsboder. Altså, jeg ser for meg at det er et sånt marked. Marked, jeg så også for meg. Ja, sånn Vengsøy-martnan. Ja. Det er det jeg ser for meg. Dag 2 var allerede godt i gang, og høy på First Price bullekaffe, så skulle vi inn til Vengsøy City. Hvis det er noe jeg har store forventninger til, så er det Vengsøy sentrum. Jeg har hørt det skjer mye her. Hvor hen? Nei, jeg har bare hørt. Ja, velkommen til Vengsøy. Vengsøy City. Og vi venter litt med å ønske velkommen til Vengsøy. Vi kan vente litt med det. Dette var tydeligvis ikke sentrum. Nei. Å finne sentrum på Vengsøy, det viste seg å være vanskelig. Det der var sentrum. Var det sentrum? Det der var sentrum. Det som ikke var vanskelig å finne, det var en telefon. Dette er den eneste måten de som bor på Vengsøy kan kommunisere med fastlandet på. Nå skulle det gamle telekortet mitt få kjørt seg. Nå, hva den karen sier? Åja, det er jo lørdag, så. Ja. Nei, vi kom i går, så det var hvitkaldt her. Det var 8-9 grader, og ja, det går helt fint. Nei, hun er grei. Hun er sur om morgenen, vet du. Det er det som er. Ja, hun er det, men det er noe som kvinnfolk er. Jeg orker ikke si noe til henne. Nei. Eida, det går 20 minutter, så er hun på håret. Jeg får seg en kaffekopp og sånn, så. Nei da. Jeg sier ikke noe på det. Nei da. Jeg sier det bare til deg. Du, nå ser jeg at det begynner å bli lite igjen på denne telefonen. Nei, vi får høres på. Skal jeg hilse? Skal jeg hilse på Sølvi? Ja. Jeg hilser tilbake. Ja. Ok, ha det. Vi hadde ikke tid til å stå og prate i telefonen med fastlandet, og dro videre innover i Vengsøy-gryta. Vi hadde hørt at Vengsøy hadde en egen fotballstadion. Den skulle vise seg å være enda vanskeligere å finne enn sentrum. Vi måtte tråle oss gjennom boligfelt og en 250 meter lang skogsvei. Herregud, det var bra jernbrå der. Det her, det er breddefotball på sitt beste. Velkommen til Drømmenes teater. Her er en veldig kjent stadion på 80- og 90-tallet og delvis 2000-tallet. Jeg tror det var siste kampen ble spilt i år 2000. Så Vengsøy vant en god del kamper, og jeg vet ikke om du sjekket på denne radioen i sted. Det var 1-0 i år 2000 vant de. Det siste sporet jeg finner av fotball og Vengsøy, det er faktisk på fotball.no. Ja. Og der står det at de slo faktisk, de vant. De vant, ja. Her, på denne historiske stadion. Ja. De vant 1-0. Over hvem? Ja, Skognes og omegn i gjeld. Jeg fant til og med ut at Gunnar Wilhelmsen har spilt for Vengsøy UiL. Ordføreren i Tromsø? Ja. Han spilte på Vengsøy? Det sto på TIL.no, tidligere klubber, Vengsøy. Ja. Åja, ok. Men mer sto det ikke. Jeg ser faktisk for meg Gunnar Wilhelmsen på den mannen her. Ja, her har vært hans hjemmebane. Jeg ser for meg at han spilte bekk og sto og bare sparket småstein her i. Ja, noe av stein å sparke i hvert fall. Ja. Vengsøy! Etter å ha fått med oss tippekampen på Vengsøy stadion, så dro vi for å spise en sen lunsj på butikken. Det må jo være den butikken i Norge med best utsikt. Herregud, for utsikt, ja.
supertilbud på ferske reker. Kun 500 kroner kiloen. Kun i dag. Lurer ikke oss, vet du. Maks 500 kilo per kunde. Du kan si mye om oss som en dum, det er det ikke. Klokka begynte å dra seg mot 3, og vi skulle tilbake til vogna for en liten strekk. Og det måtte vi nesten, for vi var invitert på kaffe og vafler hos en dame som bor på øya senere på kvelden. Man må vinke til folk når man er på fremmede plasser. Selv om de ikke vinker tilbake. Det er ikke mye vei her på Vengsøy, det kan jeg si. Men vi har faktisk klart å kjøre 1 time og 27 minutter i dag. Da har vi det. Yes. Bilen har gått i 1 time og 27 minutter på Vengsøy. Nå er det ny rekord. Altså, det er jo Tromsø Storsteines. Det er ny rekord her på Vengsøy. Ja, det er en ny rekord. Man blir fort glad i Vengsøya. Øya, den er mer enn Vengsøytraversen og fiskebruk. Hit kan du komme for å ladde batteriene og få en pause fra byen. Det trenger vi alle av og til. Våres pause den ble ikke så lang, for nå skulle vi på kaffebesøk. I tillegg så var nesten alle batteriene vi hadde med oss tom for strøm. Vi skulle til Hallgjerd og Njan, 2 steiere på Vengsøy med Nordkalottens beste vaffelkake. Vi har funnet ei som heter Hallgjerd her, og hun har lovt oss at vi kan få låne litt strøm også. Er det greit for deg? Ja, det er helt greit. Ja, hvor bra. Batteriene var på lading, og Hallgjerd hadde satt i gang vaffelpresser. Hva som er hemmeligheten bak dine vafler? Og Hallgjerd og en trofast TIL-supporter, og har vært på nesten alle hjemmekampene til TIL siden 86. Flere ganger så har hun tatt ferga til Bellvika og taxi til Alfheim for å få med seg kamp. Det kaller jeg en ekte supporter. Ja, det her blir godt. På vegne av Tromsø idrettslag så bestemte jeg meg for å lage Hallgjerd en egen låt. Hallgjerd, jeg lagde deg en sang. Bare til deg. Jeg har skrevet deg en låt. Ja, og det er en låt om deg og vaffelkaken dine. Du heter Hallgjerd. Hallgjerd. Margit. Therese. Du har de beste vaflene på hele Vengsøy. Og kjære Hallgjerd, Margit, Therese. Du har de beste vaflene på øya. Og det kan jeg se på kjære Jan, som sitter i stolen. Nei, det var stygt sagt, Jan. Etter en lang dag så skulle vi tilbake til vogna. Kan du si mye om Vengsøy, men det er hyggelige folk. Jan og Hallgjerd. Ja, der har du det. Der har du Vengsøyværingen. Sånne her kaffebesøk, de er sjelden ute dags. Det tror jeg nesten du må til Vengsøya for å oppleve. Etter noen timer med vedsanking så var det endelig klart for bålkos. De begge vi kjente på at å forlate Vengsøya dagen etter, det kom til å bli tøft. Nettopp derfor så utsatte vi hjemreisa. Vi skulle egentlig dra klokka 10 i morgen, men det gjør vi ikke. Vi kan ikke dra. Nei, det går ikke an å dra 10, ikke herfra. Vi kan ikke forlate det her enda. Jeg drar aldri. Med store idrettsopplevelser, vanvittig natur og nye bekjentskaper, så sa vi oss fornøyd med dag 2 på Vengsøy. Det aller beste med å campe er å kunne våkne på en ny plass. Man kan ramle ut av vogna og være helt alene. Ja, da er det bare å ønske god morgen fra Vengsøy her. Og jeg er i gang med kaffekoking. Og en vekkeoperasjon her. Sølve ligger her og sover. Jeg får henne ikke opp. Skal du sove lenge? Her har jeg latt henne sove, så nå er det bare frokost og litt kaffe her. Hvem er det som ordner den beste pulverkaffen om morgenen? Det er du. Søndag, det er en populær dag å ta ferge på, så vi dro litt tidligere til fergekaia. Jeg synes det er litt trist å skal dra i dag, jeg må si det. Ja, nå kunne jeg vært i hvert fall 2 dager til, tror jeg. Uten problem. Ja, det her det er min type øy, det her. Ja. Grønn og fin og... Ja. Fergekaia på Vengsøy, det er en opplevelse i seg selv. Og Sølvi, hun skulle prøve å nå skrittmålet før vi kjørte ombord. Og jeg fikk besøk av en gammel kjenning.
Ja, nå står vi her på fergeleiet her, og Hallgjerd kom syklende. Hvor du skal sykle nå? Nå skal jeg sykle til Ytre Vengsøy. Du er sprek. Du, jeg lurer på, jeg kan jo spørre deg, siden vi nå er her. Er vi velkommen tilbake hit til Vengsøy, eller? Kom. Vi er velkommen tilbake hit? Ja, dere er hjertelig velkommen. Vi har oppført oss pent da. Ja da, det var veldig morsomt å ha dere på besøk. Ja. Ja. Så hjertelig velkommen. Ja, det ser dere. Det er ikke så ille det her. Jeg trodde vi skulle ha den fergekøa her, men det ser ikke så ille ut. Så vil vi jo gå seg en tur der. Vi har kranglet litt. Åja. Nei da, vi har ikke kranglet. Fergekøa, den begynte å fylles opp med biler, og eventyret vårt på Vengsøya, det var snart historie. En ting er sikkert, vi falt pladask for denne lille øya. Jeg tror det er for meg når jeg våkner opp på dag 2, for da føler jeg på en måte at jeg bor her. Da det blir litt mitt. Men jeg har lyst til at vi skal ta en sånn terningkast her. Det må vi gjøre. Og jeg kan bare si at jeg slenger ut 6 bønn. Ja, det gjør jeg. Ja. Takk for turen. Tusen takk for oss, Vengsøy.